Tusen takk, president, og la meg aller først gratulere statsråden med sitt nye og viktige verv, og ser frem til konstruktivt samarbeid her i Stortinget. President, jeg viser til mitt skriftlige spørsmål nummer 1117 den 2. februar, og statsråd Grams svar 8. februar 2022. Det handlet om naboer som må betale høye regninger for veikrav som utløses når en utbygger bygger nye boliger i gaten. I svaret ble det vist til at departementet er i gang med en gjennomgang av regelverket om opparbeidingsplikt og refusjon. For beboerne som mottar slike krav, er situasjonen både vanskelig og økonomisk krevende. Kan statsråden derfor redegjøre ytterligere for status og konkret tidsplan for dette arbeidet? Statsråd Sigbjørn Gjelsvik. Ja, takk for det, president, og aller først takk for gratulasjoner og takk for anledningen du gir meg til å komme tilbake til Stortinget. Det setter veldig pris på, og til å delta i diskusjoner med gode kollegaer her. Så til spørsmålet, president. Spørsmålet fra representanten Kapur gjelder status for departementet sitt arbeid med å gjennomgå plan- og bygningslov og sine regler om opparbeidingsplikt og refusjon. Jeg vil innledningsvis understreke at reglene om opparbeidingsplikt og refusjon er sammensatte og kompliserte. Reglene skal først og fremst ivareta viktige samfunnsinteresser ved å sikre at offentlig vei, vatten og kloakk bygges ut og oppgraderes etter hvert som ny utbygging krever øka kapasitet. Reglene skal også ta omsyn til både den som blir pålagt et ansvar for å opparbeide infrastrukturen, og de som må være med på å betale for veien i form av refusjon til den som har opparbeidet. President, hvis noen blir fritatt fra krav om å betale, vil dette gå ut over noen andre. Det vil da være enten kommune eller andre private som må betale mer. Dette gjør det vanskelig å finne en god løsning for alle parter. Det kan være behov for å gjøre justeringer i regelverket, men vi må utgreie situasjonen nærmere for å finne ut hva som egentlig er hovedutfordringene med dagens situasjon. Når vi vet mer om det, vil vi vurdere mulige endringer. Vi har nå i første omgang startet arbeidet med å kartlegge utfordringene med dagens regelverk og praktiseringene av det, men det er foreløpig for tidlig å si noe om tidsplanen for eventuelle endringer, president. Kapur. President, jeg takker for svaret. I det svarbrevet jeg fikk fra statsråd, daværende kommunal- og distriktsminister Gram, så ble det henvist til at det finnes et lokalt handlingsrom også. Samtidig så kan man få inntrykk av at politisk ledelse i Oslo først og fremst peker på departementet. Og byråd Markussen her i Oslo har også uttalt at i begynnelsen av mars at hun snart skulle ta et møte med departementet og kommunalministeren. Kan statsråden si noe mer om det møtet har funnet sted, og dersom det har funnet sted, hva har man kommet frem til foreløpig, og hva er det man ser på som mulig handlingsrom for Oslo kommune? Statsråd Gjelsvik. Ja, president, det er jo viktig å understreke at det her er jo dette ansvar som ligger i Oslo kommune, og her er jo det også vært tvistet mellom Oslo kommune og lokale interesser. Og det er jo tvister som også må finnes i løsning, og som også har vært brakt inn for rettsapparat i enkelte situasjoner. Eksempelvis den dommen som er fra Borgarting lagmannsrett, gjelder jo først og fremst den aktuelle veisaken mellom Bergskogen Eiendom AS og Oslo kommune som et eksempel. Og det er mulig at denne avgjørelsen også kan få betydning for andre saker dersom dommen blir stående, men hva slags konsekvenser dommen eventuelt vil få for andre tilsvarende saker, det blir for tidlig å si noe om. Så har jo Oslo kommune orientert om at de nå jobber med å gjennomgå den dommen konkret, og vi er jo i dialog med Oslo kommune, men det er veldig viktig å si fra departementets side at her er jo det Oslo kommune som må vurdere oppfølging basert på gjeldende regelverk. Kapur. Takk, president. Jeg takker for den presiseringen som omhandler hvilke handlingsrom også Oslo kommune har. President, som jeg nevnte i starten, så er det sånn at for beboerne som mottar et slikt krav, er situasjonen både vanskelig og økonomisk krevende.
Så har jeg også forståelse for at arbeid med regelverk tar tid, og det også riktig å gjøre det på en måte som er kvalitetssikret, og vi vet jo også at nasjonalt regelverk skal jo kunne anvendes på en klok og riktig måte av alle landets kommuner, og at derfor så må man bruke nødvendig tid. Samtidig så jo situasjonen som sagt prekær for dem det gjelder. Kan statsråden si noe mer om mulighetene til å eventuelt sette ekstra fart på arbeidet som relatert til denne problemstillingen? Kan den gis en annen fart i det arbeidet som gjøres i departementet, slik at man kan få frem noen konklusjoner raskere på akkurat den delen? Statsråd Jensvik. President, det jo viktig å presisere igjen at når det gjelder pågående saker, så må jo de håndteres etter eksisterende regelverk. Og så har jo vi i gang satt et arbeid i departementet, også basert på erfaringene med eksisterende regelverk for å se på eventuelle justeringer i det, og det viktig at ulike spørsmål blir belyst, for som jeg var inne på i mitt første svar, så vil endring og justeringer i regelverket også ha konsekvenser for hvem som eksempelvis blir pålagt kostnader, hvordan kostnader skal fordeles, og hvis noen av de som i dag får pålagt kostnader ikke skal dekke kostnader, hvem andre i så fall vil de kostnadene gå til? Sånn at her er det ulike spørsmål som er viktige å få belyst på en god måte. Vi har fokus på saker fra departementets side, jobber aktivt med den, men er veldig opptatt av at den skal belyses på en grundig og ordentlig måte før en eventuelt gjør endring av regelverket, president.